Den første helgen, sent i juni, var eventyret i gang. Elva var ved ankomst 0,8 kubikk, men senere steg fort opp til 20 kubikk etter noen timer med øsregn. Dere kan vel tenke dere hva det førte til. Hvis ikke, så kan man godt si at eventyret var i gang. Hva faen var jeg? Hæ? Er det mulig? Oi, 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 oi. Se der, oi, oi. Steg på, dag ble om til natt, og jeg kjente på teket her at det var litt grovere kaliber. Ok, ok. Granbo. Kalibret var så kraftig, det var ikke noen av oss som kunne kjenne for seg. Men på morgenskvisten dagen etter, så skulle ikke gode fiske av det heller skje nå.
Nå Elias på han her. Det hans laks nummer 3. Og totalt nummer 11 på meg, pappa og Elias. Elias, du må kjøre en faba hardt her, også. Nummer 2 i dag er det her nå. Det der er ganske bra, også. For å oppsummere dette kort, Elias, så var det vel i november i fjor at vi spikret den turen her. Og tenk å være så underlig forholdene som vi var. I EØS, din kompanjong. 14 lakser på Helge Namdal. Det må vi kalle laksesus. Vi fikk så vidt tid til å sortere fluene og lage nye fortommer før vi igjen skulle legge det første kastet i elva sent i juli. Vi ble møtt med ufattelig lite elv på 0,7 kubikk og med over 20 grader i vanntemperatur. Det så ut å bli en vanskelig uke. Men selv med indianer fisketeknikk og de erfaringene vi fikk fra første helga, så måtte vi fortsatt grave dypt i oss selv og hente ut det ytterste vi hadde av kunnskap om fluefiske inni kroppen for å lure laksen. Her sitter vi nå, og skifter flue klokka 4:30 på morgenen. Vi kommer hit klokka 8, tror jeg, vet du, Elias? Vi kastet. Små fluer, store fluer, flyt, synk, treer og firestrenger. Vi prøvde alt. Og etter et par dager med taktikkskifter og fluebytter, så knakker vi endelig koden. Og betta den flua her 5 minutter før vi gikk ut døra. Den ropte noe med litt ekstra lang vinge. Og midt i strømmen der, på 5. kastet, så smolt det. Rotenon! Rotenon! Rotenon!
mest en jævlig historie der I går. Fikk han på. Steffen var der. Brus opp I strømmen. Har gitt sjans. Nå. Har han. Granbo får smådags på kroken. Rote noen. Nei, rote noen, vet du. Rote noen. Se. Han står bak stein. Ro ned. Siste uten å hatt det. Steffen, går du? Ja. Ja. Jeg må nu for kompis. Ja. Ja. Ha det. Hei. Steffen valgt tube, går å feske. Begynte å få en mannskitt på flua. Sånn det. Det var synd. Ja. Der var den, ja, det var den, ja. Herlig! Skal jeg lande han? Nei, det for bra. Du må jo få lov å takke grunneierne Anne Brit og Arnstein Berg for fantastiske opphold I Øyensåa denne sommeren. Og for all del, bruk vinteren på å binde opp. Slutt en gang!